I Riksarkivet og Statsarkivet finner du flere tusen hyllemeter med kjeldemateriale. Det kan være nyttig når du vil finne ut mer om slekta di. Mange av kjeldene kan du studere hjemmefra i din egen stue. Dette er Digitalarkivet. Her finner du en rekke av kjeldene i elektronisk form. Digitalarkivet inneholder historiske folketellinger, kyrkjebøker, tinglysingsmateriale, skiftemateriale, emigrantprotokoller og mye annet. Dette er en folketelling fra 1865. Her har hver familie fylt ut hvor mange som bor i hushallet. Denne lista viser flere familier som bodde i den samme oppgangen i en bygård i Kristiania. Her ser vi den samme lista fra folketellinga i 1865, men nå i skannet utgave på Digitalarkivet. Mange av kjeldene i Digitalarkivet er skannet. Det vil si at vi har tatt et bilde av hver enskild side i folketellinga eller kyrkjeboka og lagt det ut på nettet. Her ser vi den samme oppføringa fra folketellinga en gang til, men nå i transkribert utgave. Det vil si at kjeldematerialet er skrevet av og så ført inn i en digitalisert, søkbar liste. Folketellingene er skrevet ordrett av, og derfor vil eventuelle skrivefeil og andre mangler også finnes i den digitale versjonen. Fordelen med transkriberte kjelder er at de er digitalt søkbare med noen få tastetrykk. Dette er en kyrkjebok fra Skjeberg i Østfold fra 1846. Kyrkjebøkene er delt inn i emne: døypte, konfirmerte, gifte, gravlagde og vaksinerte. Her ser vi en liste over konfirmerte jenter i Skjeberg i oktober 1846. Legg merke til det øverste navnet: Marie Andreasdatter fra Prangerød. Kyrkjebøkene finner du også i Digitalarkivet. De aller fleste kyrkjebøkene er skannet. Fordi de ikke er søkbare, må du leite i kjeldene ved å bla deg gjennom sidene i den aktuelle kyrkjeboka, akkurat som om du leser i originalen. Her ser vi Marie igjen, øverst på lista. Men også noen av kyrkjebøkene er skrevet av, på samme måten som folketellinga vi så på. Det tyder altså at du kan søke i deg, og at informasjonen er lettere tilgjengelig. Slik ser treffet for Maria Andreasdatter ut i den transkriberte kyrkjeboka fra Skjeberg. Med et enkelt søk kan du søke gjennom alle de transkriberte kjeldene i Digitalarkivet, slik som folketellinger, transkriberte kyrkjebøker, emigrantprotokoller med mer. I det avanserte søket kan du avgrense søket ditt, til dømes på geografi, tidsperiode eller kjeldetype. Likevel er ikke Digitalarkivet en søkemotor der du får all informasjon om deg og slekta di i et enkelt søk. Derimot er det et verktøy der enkeltkjelder er gjort tilgjengelige, slik at du kan leite i deg selv. Her ser vi til dømes resultatet av et søk etter en mann med navnet Mathias Christian Mathiassen Nordås fra Bergen. Nummer 1, 2 og 4 på denne lista er faktisk den samme personen, men navnet er stavet på forskjellig måte i de ulike kjeldene. I folketellinga i 1900 ble han til og med talt 2 ganger, og med 2 ulike fødestader. Dette dømet viser noen av problemene du kan møte på når du jobber med Digitalarkivet. Historiske kjelder kan inneholde feil og ting som virker uklart, og navn kan være stavet på flere ulike måter. Om du har flere spørsmål til hvordan du kan bruke og søke i Digitalarkivet, kan du se her. Lykke til videre!